Da er årets andre hjemmeseier et faktum. Nå var det Follo som ble et av flere lag som har hatt trøbbel på Strømmen stadion, og vi var gode i dag, synes jeg. Det er veldig helhjertet innsats og fabelaktig innstilling fra spillere i dag, og det skal de ha all honnør for. Og at Willy får lov å komme innpå der og avgjøre dette til slutt er jo helt strålende og veldig fortjent. Det er 7-2 i målsjanser til oss, og det sier litt om kampen. Hadde vi ikke vunnet denne kampen her, så hadde det ikke vært noe rettferdighet i fotball. Vi har hatt en tøff uke med mye møtevirksomhet internt, mellom i spillergruppa, mellom trenere og spillere, mellom lagledelsen. Vi har vridd hua våre og jobbet beinhardt for å snu en negativ trend og en litt tung start for oss. Og vi er strålende fornøyde med at vi klarte å snu det i dag, så nå skal vi bare holde tømme og stramme og jobbe enda hardere for å fortsette framgangen fra i dag. Vi har spilt 3 kamper hjemme. 2 seier og 1 uavgjort, og det skal vi fortsette med å holde den statistikken ut sesongen, og så skal vi slå Raufoss neste helg. 60 poeng. Strømmen IF tar ledelsen 1-0 ved spiller nummer 6, Moi van Hengen.